Jeg kan dra velkommen til Rasta Just Komodo. Det mal der over 25. juni. Og så er det direkte bøyre stunder innen sommerflytvinna. Her vi er langsta der, og 21. juni. Jeg fikk en sondaferne og underferne og knippe at tjøkken gang av hunden i vår kjipa. De som har hoved til å lese sin til morgen om filmmelder og nødvendig vidtjør, de får inn av bøyreie, bøyre stunder. Og så tenker jeg at de funden 21. juni. Nyer, og hentet funden fra seg. Og så kan til hentet funden være tjej mal. Det første malet, det var Bitchinga Neston, det det såkalte Lugar i Lørvøk. Hvis vi tidser korset, så er det her bygningen ikke kommet noe av enn, altså det er det bygningen som senter her på. Og i det, og her har man og arbeid om at det er livet, og man har lagt dekk og er bare så man har mulig at innvekta loftet, og det har man ikke gjort penger til, men alltid man er over til å leie det løtt å gjøre det nå, så har man, så blir man noen penger til å få innvekta loftet samtidig som at vi får lagt nekker friser fremover, så er ikke vi mer livet. Det koster det sammen 220 kroner og 28 med til det, og det har man så blir om vi er som alle noen og bor og gjør det i det. Nästa mål som vi har skrivit, det är om nästa bygging i norra gota. Det är ett mål som är över kors faktiskt rätt och långt ut, det är så jag ser att. Men faktiskt är vi uppsatt för nästa grund i norra gota, det är också länge att vi. Börja göra arbetet vi får i skolan och med landa att jag sitter nästa A. Det är ju också här på en sådana grund som vi är samma huxan som vi har bakt i Larvik. Men det var vinnan ikke så redelig glad for det, så har man en avstegis funter sørste sommer her i Havnaland Norra Gøtta, og her man presenterer det til at man kanskje kunne skilje vinnet øke fra vi neste, så man også er neste hendt av veien. Det er malet kom ikke ordentlig an det, altså det kan ikke sjekke seg langt til malet kom gong, eller det kan komme malet, så leier jeg selv oppskå frem i august i fjør om at det fungerer at det ikke er så løs, så man kunne hava de større nestene ganske her og mer til, og de smerre nestene er tilhuskundene, og de tilhuskundene er veldig fru og ikke. Men det var morgenen ikke samt og vi, morgenen burde han ikke samt og vi med oss, og vi hava tilhuskundene og isene som neste og ikke. Og det er så samtidig at jeg synes det er fundet, at at neste øke vil det smære neste vil til og videre skuttene, så kan ska ut her og til langsann, så kunne det større neste vil det her ut. Vi tar en fyrspåning til, eller omsøkene inne til, at vi må begynne på å gjøre det øke her på en av vei, bygge klart. Og det som bare møter at tilskuttene skulle takast neste, halte at det skulle være, og kan være fri øke til trivna og annars år. Det var nøy og nekvar her av møvdakar. Til at gjøre nest. Ja, så var det en omsak fra Bakkafrost om at løya økje som dere bruker i dag, løya morgen av tog. Det er løya der, jeg ser her, med triklene her, men bruker den ikke til økje her, og tar det veldig til at. Det tar ikke å slippe løya deres lunsj om man ikke bruker den til nakken, og det er bøyre i Østene. Samt tog, at jeg skal dere velkomne til, men til å gjøre man en løyesåttmålet som er relativt stort oppsøkninger først. Jeg visste jo ikke skulle jeg tro at jeg stod et eller annet. Anna her er vi som er så vil jeg ta fri og tillegg. Her er tannmøllagene, om man kjenner om man ser oppsettere. Så var det fær ærevidger av Eiga Jotanen, som var fire jeg synes jeg burde skjønte, til Eiga Jotanen til asfaltarbeidet. Det var fyrre malet, og hvitt malet var Eiga Jota, andre vidtjer Eiga Jota til Kjema Pressepincho, som er en nyst plass i tjåk, og sittas opp. Det blir samtidigt. Det man samtidigt, altså vi fyrste vidtjer. Ja, og så hadde vi vidtjer oppskottet til Batna ungdomspolitikk i Øste kommune. Det var et størst arbeid gjort av et mulig folkene til at åra og savna inn husko til en badna ungdomspolitikk fyrir Øste kommune. Jeg finnes ikke jøgninggenga politikken enn, han var lagt i rundt og heima og søgjum, han er ikke kjøtt som han er
han är lite skriva över att ska kanske det går rätt läsa så och kurs mating skulle det just att chatta alltså men så vill jag lägga det hemma så innan till att läsa och sätta sig in i. Men alltså man samtidigt det funten har funnit någon att man tar under vi politikerna, att någon går som politikerna och att affär höjt bötnung och kan fällas arbet. Det är ju arbetet faktiskt när vi show hitta han har show hitta att han lär work här i Frifin Jansson är väl så som Primus Motor så vi har arbetet och Joshua Dolja störst arbetet i Filia Kanna show hitta att han är i Lörberg alltså vi hade en att han som är i alla bygderna men det var ju att hon är när man tänker om alla bygderna så blev vi biten ganska ljus och stövrar att det händer i Kjördan Ekmar så nu har man skulle skott upp att man får attacka näkare byggningen och någon så som skolan och Gilja Gär flyttar har ju med bara så här och så vad gör det att man får att lägga ett lär rockna på show det kan det kosta att få lägga show hit att det är så här byggningen där och om går så väl om det löser sig det var vid covid lärt det stannar fyra det är bara kostar knappt av alla de fem stycken kronor och det var så vi pengar om det också att man gör ett projekt för nära byggningar här nere vid Sjövarmanan Lörvik vid Sjövita. Det är ett projekt som vi vill göra. Så det är ganska spännande gjort och tar för KV för igång på den här vägen i Jösa utdragningen. Så att när vi finns det här så tänker man stöva till dem. Och med det näka som man vill är vad vi gör vid Lich. Ja, och funderen här var så livet klockan halvkon 11. Och som allt vi har det också spelar med la. Ja, så är du välkommen att ändra inte att sända och kunna tälla på oss till kommunen. Jag vill gå där. Tack för det.